Hørsel vår evne til å oppfatte lyd. Vi oversetter rett og slett små bølger eller svingninger I luften som treffer oss I en frekvens på 18 til 20 000 per sekund. Det yttre øret forsterker bølgene ved å fungere som en trakt, så når lydbølgene treffer tromhinnen I mellomøret, begynner den å vibrere. Disse vibrasjonene plukkes opp av de små sammenleddede ørebenene. Som en rytmisk morsekode overfører signalene videre til det væskeformede sneglehuset I det indre øret. Den mekaniske bevegelsen får væsken I sneglehuset til å bevege seg. Dette aktiverer igjen nervereseptorer som sender signalet videre via den åttende kranialnerve til tinninglappen, der impulsene oversettes til hørselinntrykk.